It's called Amazon Echo. Well, what does it do? Alexa, what do you do? Jeg føler meg jo ganske vågal og av og til litt kul. Det er jo ekstremsport, det jeg driver med. Awesome. Huh. Alexa, play rock music. Wait, I want to try. Alexa, what time is it? Jeg aner ikke. Jeg kan faktisk ikke svare på det nå, for jeg husker så veldig lite av den perioden. Echo is pretty neat because it knows all sorts of things. All you have to do is ask. Alexa, how tall is Mount Everest? Altså, hvis det opp til meg og Markus, så tror jeg vi skal rive det. Alexa, how many teaspoons are in a tablespoon? Ja, det tror jeg mange. 100. Okay. Alexa, set a timer for 8 minutes. Vent I 2 minutter. Det starter ikke før jeg kommer uansett. That's not a morning person, but Echo definitely helps him wake up. Cool. Det kan du lure på hva betyr. Alexa, alarm off. You gotta get up. Ja, men jeg tror vi skal bestille en taxi, for nå klokka 2 minutter på hals. What did the dog say after a long day of work? What? Today was rough. Get it? Yeah, I get it. Another one. Alexa, tell me another joke. Ja, må ikke du få for høye forhåpninger.